Det blir en helt fantastisk løpedag I Oslo I dag. Oslo Marathon I på sitt aller aller beste tror jeg faktisk I dag. Synne og jeg skal løpe på da 4,5 timer som fartsholdere. Det har vi gjort noen ganger før. Det tror jeg blir veldig bra. Vi gleder oss masse. Det har gått 4 timer og 26 minutter, og vi har en 300-400 meter igjen, sier du det? 300 meter igjen? Ja. Vi flinke vi da. Ja. Tusen takk til alle som har løpt med oss I dag. Det har vært kjempehyggelig. Kjempehyggelig. Vi strålende fornøyde. Da det bare å komme seg hjem og slenge beina på sofaen da.